jenta som blir trakassert av sin egen mor. Har du et annet skjørt du kan prøve på? Ja. Ja, ta på det. Ikke skjul rumpa di nå. Nå ser jeg jo hvor stor den er. Sant? Ja. Stor og slapp. Og det har med trening å gjøre. Ja, det har med litt hva du spiser for nå, så litt med trening. Mye med trening. Kan du se på de andre jentene i klassen din, hvor nett og fin de er i kroppen. Sant? Nei, det kan ikke jeg være vitne til. Jeg er nødt til å gå og si noen ord. Hvem er jenta med spiseforstyrrelse? Og jeg kjenner jeg blir helt rystet over den måten du snakker til den fra deg på. Jeg tar deg ut, og det er for så vondt. Jeg kjenner jeg langt hjerte. At noen kan snakke sånn til barnet sitt. Synes jeg bare sier det tilbake med deg. Hei. Vi har satt opp skjult kamera i butikken for å sjekke om folk vil bry seg om situasjonen når en mor behandler datteren sin på den måten. Og du gikk, og så kom du tilbake. Du tok et valg. Ja, jeg kjente jeg måtte. Ja. For jeg kjente jeg var så berørt. Men jeg fikk så vondt av den jenteungen. Jeg ble sånn, hele kroppen var i bevegelse, kjente jeg. Du som er terapeut, da, er det foreldre som kan snakke sånn til barna sine, på en måte? Ja, det er faktisk det. Ja. Jeg tror ingen vil ungene sine vondt, men det å ikke være bevisst og kjenne på egen kanskje utilstrekkelighet, og da la det gå utover barn, ikke ha... Være bevisst hva de egentlig gjør. For jeg opplevde et stort sinne og en stor forakt i dere måten å snakke til barnet på. Det var ikke mulig å gå forbi. Nei. Du måtte bry deg. Ja. Ja. Vet du, de som kan ha sånn, det er de som er smalere. De andre jentene i klassen din, kanskje. De er jo minste, de er jo nett dem. Men du som har den der rumpa der, du kan ikke ha på deg sånn der, du. Hva så? Nå kommer du til å bli rasende på meg. Nå skal jeg si noe som er at du kommer til å bli rasende på meg. Jaha. Men jeg kunne ikke... Er det din datter du snakker til? Ja, det er datteren min, ja. Er det ikke litt i overkant å snakke slik til et barn? Jeg mener, det er jo datteren min, da. Jeg klarer over det, og jeg vet at jeg ikke har noe med det. Annet enn at jeg synes dette var noe stygt å høre på. Virkelig. Det er ikke greit at du går i så korte skjørt når du ikke kan trene, og når du er så lat som du er. Du er nødt til å gjøre en innsats, og du er nødt til å gjøre det nå. Ja? Er det datteren din? Ja, det er datteren min, ja. De har avtalt at datteren skulle begynne å trene og liksom få en bedre figur og alt det der. Det reagerte på at hun var så ung, da. På måten å snakke til barnet sitt på. Bare litt overrasket. Ja. Fikk litt økt puls, men jeg kjente bare at det måtte jeg egentlig bare gjøre. Ja. Ja. Og om jeg på en måte ikke kom igjennom, så har jeg i hvert fall sagt mitt, og kanskje var det en liten, ja, ekker da. Ja. For det skal jo ikke være sånn. Det skal ikke. Det kan føles både vanskelig og ubehagelig å gripe inn i sånne vonde situasjoner som den vi så utspille seg i butikken akkurat nå. Men i dag så var det jo mange som gikk inn og sa, hei, det her går ikke. Og det er jo alltid like fint å oppleve at folk faktisk bryr seg.